Og så trenger vi krem. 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 Fy faen, snakker om kjip stil. Røyke opp skitten og gå. Jeg liker dere med det. Det er litt sånn, her er det greit. Her kan du slappe av. Har du lyst på noe harri? Ja vel, det er greit det. Vi er en drame. Eggersjampo. Krem de la krem, altså. Bekke. Krem, krem og atte forbasket krem. Det forbløffende fenomenet trenger neppe grunnere begrepsforklaring, men mye dere likevel. Derfor tok Dagfinn turen fra kremets hovedkvarter i Holmenkollåsen og ned til selveste Karl Johans gate for å finne svar på noen av livets større gåter. Beats by Dre. Beats by Dre! Mannen på hesten her. Helvete, snurr. Dagen, det er noen tapere. Helt enig med deg. Karpe og halv. Er du hønn?